Velkommen til NTNUs fysikkstudio. I denne videoen her så skal jeg forklare hvordan man finner lengden av en vektor i et tredimensjonalt kartesisk koordinatsystem. Til det så har jeg laget den tegningen her, så vi har noe å forholde oss til. Her har jeg tegnet inn et tredimensjonalt kartesisk koordinatsystem, og vektoren -2, -3, 4. Jeg har valgt å plassere vektoren slik at den tar utgangspunkt i origo, og går til punktet -2, -3, 4. Så oppgaven vår nå er å finne lengden til den vektoren her. Det første vi gjør er å forestille oss at XY-planet er bakken, og at vi bygger opp en vegg rett opp fra bakken, slik at vektoren vår er en del av veggen. Omtrent sånn her. Når vi ser nå på det vi har tegnet her, så kan vi legge merke til at vi har tegnet en rettvinklet trekant. Og det betyr at Pythagoras setning gjelder, nemlig A i annen pluss B i annen er lik C i annen. C er hypotenusen vår, og vi ser at vektoren vår, den lengden på vektoren vår, definerer den. Så her kan vi skrive C. Den siden her er C. Katetene er definert av sidekantene til veggen vår. Vi kan for eksempel kalle den her A, og den her for B. Umiddelbart så ser vi nå at B er lik Z-koordinaten vår. Vi ser her, så 0 til 4, den lengden her, hvis vi flytter den dit, så er det akkurat den samme lengden. Så vi skriver altså B er lik Z. For å finne A, så legger vi først merke til at vi har tegnet nok en rettvinklet trekant her, som ligger i XY-planet, altså ligger på bakken da. A er nå hypotenusen til denne trekanten, og katetene er definert av X- og Y-koordinaten vår. Vi ser her, så ser vi ganske tydelig at dette her er Y-koordinaten vår, som er lengden her. Dette er lengden til X-koordinaten vår. Det kan vi se hvis vi flytter X-koordinaten herfra til hit. Da får vi at det er den samme lengden. Det betyr at vi kan på nytt bruke Pythagoras setning, men denne gangen her så er A hypotenusen vår. Så vi skriver at A i annen er lik X i annen pluss Y i annen. Nå har vi alt det vi trenger for å finne lengden til vektoren. Vi bare fyller inn for A og B i det uttrykket vi har for C, og C er nå lengden til vektoren vår. Da får vi C i annen er lik A i annen, som er X i annen pluss Y i annen. Så har vi med å fylle inn for B i annen. Vi har at B er lik Z. Det betyr at B i annen er lik Z i annen. Så vi skriver Z i annen her. Pluss Z i annen. For å finne C, så tar vi kvadratrota av dette her. Kvadratrota av X i annen pluss Y i annen pluss Z i annen. Da har vi funnet lengden til vektoren. Men C er jo ikke standarduttrykket for vektorlengde. Så når vi skriver det her sånn, så er det jo ikke slik at alle kommer til å skjønne at det er lengden til vektoren vi snakker om. Og vektoren vår hadde jo navnet V, så måten vi skriver lengden til vektoren på er at vi setter absolutttegn rundt vektoren. Så vi snakker om absoluttverdien til vektoren. Så vi kan da erstatte C med absoluttverdien til vektoren V. Det er standardmåten å uttrykke vektorlengde på. Hvis vi nå skriver opp det, så får vi det generelle uttrykket for vektorlengde. Da kan vi skrive V, altså absoluttverdien til V, er lik kvadratrota til X-koordinaten vår i annen, pluss Y-koordinaten vår i annen, pluss Z-koordinaten vår i annen. Dette er det generelle uttrykket for vektorlengde. Nå kan vi ta et eksempel og prøve å finne lengden til den vektoren vi har. Da fyller vi bare inn for X, Y og Z-koordinaten vår. Så da lengden til vektoren V, da får vi lengden til vektoren V er lik kvadratroten. Da har vi X-koordinaten vår, den er -2. Så vi skriver -2 i annen pluss -3 i annen, som er lik Y-koordinaten vår, pluss 4 i annen, som er Z-koordinaten vår. Det er lik kvadratroten til -2 i annen er lik 4, pluss -3 i annen er lik 9, pluss 4 i annen er lik 16. Så vi får altså at lengden av vektoren vår er lik kvadratroten av 29.
som ca. lik 5,4. Vi har med det vist hvordan man finner lengden til en vektor i et tredimensjonalt kartesisk koordinatsystem ved hjelp av Pythagoras' setning.